Med en av store happeningene denne uka, og det er jo Erik Jensen-rettssaken som fikk en foreløpig slutt. Sofie, hva skal vi tenke om? Det var jo vanvittig spennende en stund der. Ja, ja, det er jo en live krim som foregår foran øynene på oss. Det er, altså, det er Harry Hole-standard, så jeg er fan. Ja, jeg likte tidlig Jensen best, det må jeg si. Men jeg synes det er kjempespennende, og jeg er klar for en runde til, altså. Ja, det var akkurat det, for det kommer jo en runde til. Ja, ja. Jeg vet ikke, han blir jo sikkert dømt, da. Og så må de ha en skikkelig gransking i politiet. Altså, det her er jo veldig bad news for politiet sånn generelt. De har en stor opprydning å gjøre, altså. Men dette er jo, altså, i bunn og grunn en alvorlig sak, sant? For Erik Jensen er jo dette veldig dramatisk. Altså, blir det for mye underholdning ut av dette? Folk har jo sittet med popcorn og brus. Ja, ja. Nei, men jeg skjønner jo det. Det er jo ganske underholdende. Altså, som jeg sa, det er en livekrim, men hvis man skal sammenligne med Ordre-saken, da, som jo er oppe og er i vinden som aldri før, hvis det er lov å si, så vil jeg jo si at det har skjedd mye. Altså, journalister nå er mye mer gravende. Men liksom, fulgte liksom med detalj hva som ble gjort i lagmannsretten, sant? Og det er jo enda færre som kommer til å følge med neste runde.